Da ønsker jeg at alle legger av lyden på mobilen, så det blir ingen forstyrrelser under showet. Og da ønsker jeg bare dere velkommen til Drømmeland. Liten haug I en studenterby Lever vi livet vårt så godt som vi kan Her det ingen feil, min venn Kom til drømmeland Her I drømmeland Drømmeland Gjør vi alt vi kan Alt vi kan Det viktig for alle å utmerke seg Hvis du passer inn her, det heldig for deg Da kan du se hvordan livet for folk som oss Folk som oss Flinke folk som oss Folk som oss Folk som passer inn I drømmeland Hverdagen min overgår din Jeg akkurat som jeg vil Hvis du må drikke vann kan jeg drikke vin Det drømmelandsstil Ingen drikker vann her I drømmeland Ingen drikker vann her I drømmeland Lager ting ingen andre kan Hørte jeg noen si innovasjon Jobben din slatt sammen robotar Mens jeg drar inn en million Vi vil vise hva vi kan Skape I drømmeland Vise hva vi kan Skape I drømmeland Til noen ting Jeg glad jeg slipper det Livet best som siving Vi gjør alt vi kan For vårt drømmeland Vi gjør alt vi kan For vårt drømmeland Drømmen vår blir bedre for hver dag som går Hverdagen ekstraordinær Men rangstigen tar ikke feil Du fortsatt vi her Må nok jobbe deg Opp og fram I vårt drømmeland Jobb deg Opp og fram I vårt drømmeland Alle slitne Alle på lov Alle en ting de må få jo kunne Det et ting du har hørt til seg Det livet I drømmeland Hvilke ting du kan Telle I drømmeland Hvilke ting du kan Telle I drømmeland sivilingeniør Alt han prøver på får han til Jeg vil leve som pappa gjør Og drømmeland kan gi meg det jeg vil Så vi må Og en, og to, og en, to, tre Vise hva vi kan her I drømmeland Gjøre at vi kan for vår drømmeland Vi vet det
Yeah? Swiss. Wow! Halla! Velkommen til konfirmasjonsundervisning. Mitt navn Kristoffer, men jeg kan få lov til å kalle meg for Chris T. Og det jeg som skal være konfirmasjonen deres her i kveld. Fett å se at så mange er gira på å konfirmere seg i kirken, da. Det har blitt mer og mer populært å konfirmere seg borgerlig, da. Men konfirmasjon jo tross alt en kristen tradisjon, da. Det liksom confirm, da. Som kristne tror på Jesus. Ellers som jeg pleier å kalle ham, J-Dog! Ok! Det sikkert en del av dere som sånn usikre på dere selv, og dette med Gud og Jesus og hele den greia der, da. Men det helt greit, altså. Til og med jeg kan være usikker på meg selv av og til, selv om jeg blitt 24 år gammel og kommentert til 5. klasse på folkeskolen, da. Men det er da det kan være så sykt sweet, da, å kunne snakke med Jesus. Hvordan kan du snakke med Jesus, egentlig? Spør du meg, ikke sant? Men egentlig ganske enkelt, da. Du bare tenker, jeg skal bare rett opp i the cloud! Jay sa seg alltid svar, da. Jeg kan ta noen eksempler på det, da. Forleden, da, så var jeg på vei hjem fra skolen, da. Så ser jeg en kid bli ranet. Jeg var litt usikker på hva jeg skulle gjøre, da. Spurte bare the OG, only God, ikke sant? Gikk bort, overmatt raneren. Greit. Helt fint. En annen gang, da, så så jeg en sånn tigger. Sånn tigger, helt sant. Helt ekte. Levende tigger. Den står sånn sliten og kald og sulten ut, da. Men samtidig så har jeg hørt at det en del sånne kriminelle gjenger som bruker tigger, da, for å tjene penger. Så hva gjorde jeg? Jeg gikk jo straka veien på WWJD, ikke sant? What would Jesus do? Kjøpte denne kanelbollen, hun fikk stilt skjorten, kriminelle gjenger, ikke tjent penger. What up? Siste eksempel, da. Var på folkeskolen for sånn et halvår siden, da. Var det en kompis som var Mathias. Han snek seg rundt, da, etter leggetid. Inn på et annet sitt rom. Jeg var først litt sånn, ikke helt i forhold til reglementet der akkurat, men... Få meg å få kose seg, da. Bare et lite problem, da. Rommet han snek seg inn på, tilhørte Peder. To gutter. Et rom. Nå er greia at Jesus har ikke sagt noe om de greiene der, da. Så jeg kunne ikke spørre ham, egentlig. Men. Det en annen, som har sagt en del om de greiene der, da. Og det onkelen min, da. Kjell. På Facebook. Så tenkte jeg kanskje jeg skulle følge hans tips i stedet for, da. Og, vel. Hva kan jeg si? Gud, jeg er ikke alltid nådig, ass. Nei, nå ser jeg du blir litt sånn... Ja. Men nå blir det snart boller og saft, altså. Det blir det. Snart er... Nå er teorien over. Vi skal ha litt mer praksis, ikke sant? Så jeg tenker bare stikke bort på Bortklikken, og så blir det litt styling! Så gutten sitter der med matteleksa. Ja. Og er det litt vanskelig? Ja. Ja, ok, men 325 minus 53, da starter vi med 5 minus 3. Hva blir det? 2. Ja, det er helt rett, det er 2, ja. Og så 2 minus 5. Hva blir det? 2. Det går jo ikke. Nei, og når det ikke gikk, hva skal man gjøre da? Jeg vet ikke. Jo, men herre lærte vi i går, Bjarne. Nei, jeg husker ikke. Bjarne, det er enkelt. Nei, jeg synes barneskolen er vanskelig. Så du synes at barneskolen er vanskelig, du? Hold kjeft! Skal jeg si noe som er vanskeligere enn barneskolen? Skal jeg si det? Det er kubb! Barneskolen er lett! Alt annet enn sibbing er lett. Altså, du sitter her med subtraksjoner. Jeg driver med trippelintegraler, jeg.
Og du synes det lenge å sitte til klokka fem på ettermiddagen. Jeg sitter på sanntidslaben til klokka fem, jeg. Fem på natta! Åh, du en liten kid! Jeg en maskin! Og jeg best! Men nok om deg. Hvorfor jeg en enkel kubstudent så mye bedre enn deg? Og deg, og ja, egentlig alle dere også. Jo, skal jeg fortelle dere? Altså, jeg bruker 90 timer i uka på øvinger. Jeg tar tre ekstra fag, og jeg med i Revolve. Og jeg har ansatt som ITV. Ja, men det jo ikke så vanskelig, da. Nei, men jeg har ikke tid til å besøke familien min engang. Altså, jeg vet ikke hva morra mi heter. Disse årene som sivingsstudent. De har ødelagt meg. Jeg føler ingenting lenger. Jeg en maskin. Jeg tok omega-opptaket på nytt bare for å prøve å føle noe, men jeg følte ingenting. Jeg har hatt motsim! Ok, hvorfor gjør du egentlig det her? Får deg til å føle deg så mye bedre av å hakke ned på det stakkars menneskene, eller? Ja, egentlig. Jobbingen var skikkelig sulten. Ja, dette en vel fortjent pause. Det er tross alt tirsdag. Godt poeng. Livet leker, folkens. Ja, det er jo ikke bare lek, da. Det var jo tross alt på labben jeg kom hit i dag tidlig. Sant. Men det må man noen ganger, altså, som en i startupen min pleier å si, da, så skal man komme seg opp det og fremme. Det har du fortalt om 100 ganger før. Ingen vil høre om startupen din. Bare vent, det kommer du ta helt av. Det som kommer du ta av er kjellerne kveld! Ja, kjellerne er det eneste som får meg bort herfra. Ja, ja, bortsett fra når jeg må sove, da. Hva mener du? Jeg har ikke hatt et sted å bo siden jeg begynte her i 2013. Ove har alt jeg trenger. Ove har ikke eget beer på bord engang. Kjeller, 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 kjeller! Att höra det här. Och jag pratade akkurat med de som sitter på bordet här borte och det visar sig att en av de jobbar här. Ja, men det är ju vi också. Vi har jobbat här tre kvarter redan. Ja, men han jobbar här. Så här i kantina. Ursäkta mig. Jobbar det någon i kantina? Ja. Och inte nog med det. En annan de jobbar med att koppla upp kretsar och checka att de fungerar som de ska. Ja, men det gör vi på labbet. Utan att få studiepoäng. Ha? En elektriker eller något? Ja. Men det aller verste hun siste, for dere vet når brannalarmen gikk i stad? Da vi gikk ut, da gikk hun inn! Her hun brannmann? Og hun må stå opp klokka sju om morgenen! Ja, men det gjør vi hver tirsdag når vi har nattforelesning. Men hun gjør det også på onsdager, og torsdager, og fredager! Og til og med på mandager! Nei, ikke mandager da! Er det ikke dette? Altså, jeg vet ikke, men se på det, det ser sånn ut! Nei, jeg tror ikke det. De så rart meg, det poppet pilsen min i stad. Jeg tror de misunnelige på oss! Ja, og stakkars! Men de trenger hjelp! Noen må hjelpe dem! Vi må hjelpe dem! Kom! Ja. Sa vi morna Jens, du kan kose deg mens vi blå endelig får styre landet. Vi har masse oljepenger som vi babyboomers trenger. Vi har en stor regjering å bemanne, men nå har alt sammen blitt så grønt og kjedelig. Derfor har vi en proposisjon. Det kjedelig med ansvar, og vi vet at folk flest godtar
at vi heller er i opposisjon. Opposisjon, opposisjon. Ute av regjering gjør vi som vi vil. Det vi mener får vi sagt. Slutt på alt av heksejakt. Lik og del, nå er vi i opposisjon. La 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 la. Innfør alkoholreklamer. Vi har sleiket nok imamer. Hvis du er norsk så må du spise bacon. Alle flyktinger må yte og ikke bare nyte. Vi håndhever det i opposisjon. Vi trenger ikke lenger følge regler. Riv skilleveggene på Brustadbu. Dele sende en spion under slå en million. Nei, så fint det er å stå på sida. Opposisjon, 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 opposisjon. Ut av fengsel kan vi gjøre hva vi vil. Kjøpe alkohol på søndag. Bare sett med Abid Raja. Det kan vi gjøre i opposisjon. Noen av oss har fått jobb på tinget. Andre har det ikke like lett. Noen blir taxisjåfør, andre sitter i forhør. Bedrageri, pyromani, lik og del så tagger vi. Rasjen til en rasist, si, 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 si. Unnskyld meg, men hvordan skal dere få til alt det her når dere har gitt fra dere all makta? Hvordan gir det mening? Vi har mange store planer, mange flere enn du aner. De får vi til oss som vi ikke lenger har regjeringsmakt. Vi går rundt med pump og frakt, omringet av en masse oljepenger. Opposisjon, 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 opposisjon. Ut av fengsel kan vi gjøre det vi vil. Kaller meg rasistisk? Jeg er bare realistisk. Alt er en spade i opposisjon. Opposisjon, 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 opposisjon. Vi gjør at vi vil i opposisjon. Den må håndteres med utrolig forsiktighet.
en kikk. Ta en kikk. Norge skal ikke ta imot båtmigranter. Lik av dere! Endelig noen som tør å si ting som de er. Jeg håper alle båtene deres synker, og at alle sammen drukner. Hvis en eneste av de jævla cruiseturistene kommer ut hvor jeg bor, skal de faen ikke føle seg trygge. Det skulle ha buksevann hele gjengen. Det det de skulle ha hatt! Hvorfor kan vi ikke alle bare være venner? Hvor mange flyktninger Norge skal ta imot er en viktig diskusjon. Det burde ikke være så gjennom i Norge, mann! Få alle utlengene vekk! Muslimene må steine! Alle hekser på bussen! Unge mennesker kan ikke sende hekser på bussen! Eller det eneste virkemidlet som fungerer! Det var ikke det jeg mente! Det var en brannfakkel! Det ikke noe gøy når det angår meg! Verdens første avanserte humanoide hjelperobot for forbrukere. 70 000 kroner kostet meg. Åh, boy, jeg kan nesten ikke vente. Skal vi se, hva dette for noe da? Bruksanvisning? Foreleser har ikke gitt til GK for ingenting. Skal vi se. Robot start. Hei, jeg Axis 100, verdens første humanoide hjelperobot. Jeg kan hjelpe deg med alt i hjemmet. For eksempel male, lage mat, ta oppvasken. Ja, ok, Axis 100, ta oppvasken min. Nei. Jo. Nei. Men de sa jo nettopp at de kunne ta oppvasken. Du har ikke kjøpt programvarepakke 8. Oppvask demonstrerer. Må jeg kjøpe det? Var ikke helt poenget med å kjøpe det at du i utgangspunktet kunne ta oppvasken? Jo, mot penger. Ja, hvor mye koster denne programvarepakke 8 oppvask da? Programvarepakke 8 oppvask koster 1000 kroner. 1000 kroner, ja, og da tar de oppvasken? Ja. Så bra da. 5 ganger. Var det 5 ganger? Nei, da tar jeg den selv, men da kan de i hvert fall hente meg en kaffekopp for svingene. Nei. Slutt med det her tullet der. Du har ikke kjøpt programvarepakke. 44. Henting. Demonstrerer. Jeg kjøper det også? Altså, jeg... Eller programvarepakke 37. Baristatjenester. Altså, de koster meg 70 000 kroner. Og så må jeg kjøpe hver eneste lille småtjeneste. Dette sjofelt, og ikke minst urettferdig. Ja. Ja, hva kan de egentlig gjøre da, uten at jeg må kjøpe en ekstra programvarepakke? Jeg kan snakke. Jeg kjøpte deg for å ha noe å snakke med. Kjøpte jeg for jeg trenger en hushjelp. Ok, men trenger du kanskje en venn? Nei, det er i hvert fall ikke. Greit det, men trenger du kanskje trøst? Jeg kan trøste deg altså. Mm. Jeg ble kanskje litt stresset da. Programvarepakke 44. Dra til helvete! Programvarepakke 666, evig lidelse, kaster 666 kroner. Der sa du det. Den tar jeg med en gang. Søren, evig lidelse er aktivert. Hei og velkommen til Stilt til veggs. I kveld har jeg med meg universalministeren. Din regjering har vært noe uklare når det gjelder innvandring. Hva mener dere egentlig? Altså, vår politikk er fastslått i regjeringserklæringen som mitt parti og våre samarbeidspartier har blitt enige om. Dere har fått kritikk for at samarbeidspartiene står langt fra hverandre enkelte saker. Hva mener dere egentlig om innvandring? Her har vi fått til et kompromiss. Vi tar inn flere innvandrere, samtidig som etter ønske fra et av våre samarbeidspartier, vi sørger for at de som kommer inn ikke er alt for mørke i huden. Og dette er partiene til både venstre og til høyre, for dere er enige om. Har dere blitt enige om en eldreomsorg?
Vi stolte av å kunne si at vi øker bevilgningene til eldreomsorgen med 15%. Hvordan skal dere finansiere dette? Vi reduserer antall eldre med 15%. Ok, hva med bompenger? Fjern bomstasjoner, sett inn landeveisrøvere. Norge ut av EØS? Vi tar en folkeavstemning, så krangler vi om det i 15 år før vi tar en endelig avgjørelse om Norge sitt. Hva med familiepolitikk? Her vi faktisk alle enige. Vi sterkt imot ettbarnspolitikk! Men det da ingen som har foreslått en ettbarnspolitikk! Det godt mulig, men dersom noen skulle foreslå det, så vil vi kjempe imot med nebb og klør! Ok, hva med abort? Kun etter uke 12. Opa, takk, det var til deg! Unnskyld, kan jeg få lov til å skyte inn noen siste ord? Nei, vi kan møtes på halvveien. Du kan vise dem på tegnspråk. Vi ses neste uke! Jeg vet ikke om helt det går an, fordi jeg opptatt frem til juli. Kanskje vi kan ikke ha et kompromiss og møtes en gang i påsken. Neste! Ja, hei hei. Morgen. Bare å sette seg ned og fortelle hva som feiler deg i dag, da. Jo, jeg har i det siste hatt veldig vondt i hugget, og jeg sliter med å fokusere på ting på lang avstand, så jeg lurer på om jeg kanskje har fått migrene. Jaha, ja. Ja, nei, det høres ut som du kanskje lider av deductor chirografum culpatus. Hva? Ja, er nok dessverre det. Ja, men det hørtes jo skikkelig alvorlig ut. Kan jeg dø av det? Dø av det? Nei, nei. Nei, det er vel ingen som har dødd av at en foreleser blir dårlig håndskrift. Nei, nei, du må nok bare gå til en optiker og få deg en synstest, og så går det nok bra, skal du se. Eller skal du det? Ja, ha det, brille Jesus. Ja, men husk, en god latter for lenge livet. Neste. Ja, hvordan går det med deg, da? Jeg falt ned trappen på Samfunnet i helgen, og så landet jeg på foten. Ja, men hva prøvde du å lande på, da? Hodet, kanskje? Jeg landet feil på foten, da. Ja, ja, men da jo saken, Anja. Ta deg sokken der, og så tar vi en titt. Ja, men ikke vær forsiktig, jeg har holdt! Ja, hvordan går det med deg, da? Jeg tror jeg har brukt beinet. Ja, røntgen! Røntgenet viser at du har brukt beinet på tre steder. Ja. Så kanskje du ikke kan gå til de steder igjen? Nei, du sokken, hadde vel litt av en rakker, altså. Ja, men gå ut på venteværelset, så kommer det noen og gipser foten din. Ja. Hvis du klarer å gå, da! Run, Forrest, run! Men husk, en god latter for lenge livet. Neste. Run, Forrest, run, ja. Den var god. Åh! Oh! Håkan har noe hei, Katrine. Ja, det var deg i dag, jeg skulle se. Vi har fått tilbake resultatet fra blodprøven din, og ja, nå skal du høre her altså! På mandag tappet vi ditt blod i et glass. På tirsdag ble det sendt til hospitalet en plass. På onsdag ble prøven analysert. På torsdag ble svaret returnert. Der engelet måtte oss i dette på. Resultatet var ikke til å misforstå. I motsetning til utsiktet til ditt liv, var blodprøven din positiv. Du har fått kreft. Åh, du hørte det ikke? Og en, og to, og en, to, tre. Du har fått kreft, kreft, kreft i kreft. Du har fått kreft, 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 kreft i kreft. Kreft, kreft, kreft i kreft. Du har fått kreft, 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 kreft i kreft. Nytt i dagene du har igjen, for du har fått kreft, min venn! Du tuller, ikke sant? Nei, dessverre. Men bare husk, en god latter... Forlenge ikke livet ditt. Neste! Kreft,
Men hvordan I alle dager skal dette her gå? Vi får høre hva hun har å si, da. Ja, ok. Hei, og velkommen på jobbintervju hos oss her I CGI. Ja, jeg ser jo her på vitnemålet ditt at du har klart å komme deg gjennom studiet med F I snitt. Hvordan I alle dager har du klart dette? Nei, jeg var vel litt uheldig på eksamen, da. På alle sammen? Ja. Men du har kanskje hatt andre interesser under studietiden, da? Ja, jeg var en del på samfunnet. Ah, du var funksjonær på samfunnet? Vel, jeg kan vel ikke akkurat si jeg var funksjonær på samfunnet, men jeg bidro en del med økonomien, da, kan du vel si. Ok, så du jobbet med finansiering? Nei, jeg kjøpte bare veldig mye øl. Men hva hadde du en spesiell interesse for øl, da? Nei, jeg liker det egentlig ikke. Jeg bare drikker det for å bli full. Riktig. Vel, har du noen jobberfaring? Nei. Altså, kjenner du noen som jobber I CGI, som kan gå god for deg? Altså, har du familie her? Nei, familien min bønder, de. Å, ja, men da har du jo sikkert arbeidserfaring fra gården. Nei, jeg satt egentlig bare inn og spilte. Kanskje du var god til å spille spill, da? Nei, jeg var egentlig ganske dårlig. Ok, vet du hva? Jeg spør deg bare rett ut, ja. Har du noen som helst relevant kompetanse eller erfaring? Ja, jeg har vært mye... Du har vært mye, hva? Jeg har attest, du kan... Ok, få se. Du har jo vært med I referansegruppa! Vi har lett så lenge etter noen som deg! Hva endelig det her? Du får jobben! Sykepleier? Ja. Stakkars deg. Bli med meg. Åh, se så nydelig. Du, jeg bare må prøve den her. Hold den imens. Må jeg? Ta deg sammen. Du en voksen mann. Hva det verste som kan skje? Det ikke min veske, altså. Jeg har ikke vanlig som en veske. Det ikke guttorm? Dustorm? Jeg har ikke sett den til ungdomsskolen, da. Det en dameveske? Roger, kom her da! Roger, kom her! Se da! Roger, se Roger! Hvor har du kjøpt den da? Danebutikken! Roger, hva vi skal gjøre med den? Skal vi på knag her? Jeg vet hva vi skal gjøre, men... Vi skal gi en krus! Hvor du gjemt deg siden ungdomsskolen er her? Byen! Din taper! Du slipper grunnen av bare fordi du har flyttet vekk og studerer! Du har rosa øyetøy og dameveske! Er du dame, eller? For en veldig snak du er, kan du lese! Neste gang så får du buksevann din der! Det passet ikke helt, altså. Hva det som skjer her? Hvem det som har gjort dette mot deg? Det deg, Roger? Ja, det meg. Du dameveske! Kom, Roger, vi
gang. Det er det verste som kan skje. Fuck yeah! Girl, I'm here to save the motherfucking day, yeah, America! Fuck yeah! Girl, is the only way, yeah, terrorist, your baby's blue. That's how you have to answer to America! Fuck yeah! Okay, Victoria, nå det mat om 5 minutter. Ja da, mamma, slutt å mas. Jeg kan ikke noe for at min interesse for dataspill overgår min interesse for å tilfredsstille dine emosjonelle behov om å få spise med datteren din. Vet du hva, slik blabring kan du ta med faren din. Legg ned PC nå. Morfar skal til og med spise med oss i dag. Hva det for noe? Jeg spiller, mamma. Hva du spiller for noe, mamma? Jeg spiller ingen rolle. Verden dør. Alle forsøk på å stoppe klimaendringen forgjeves. Jeg har lyst til å droppe ut av skolen. Bare for å kunne leve de siste dager i falsk glede, helt den unngåelige dommedagen treffer oss. Victoria, du vet at morfar blir sur når han hører slik prating. Ja, men du må høre på Greta Thunberg, mamma. Hva sa det, fanger? Oh, hørte jeg riktig? Hørte jeg? Greta! Snørrungen Thunberg! Å, oh, fy faen, en ungdomstida di. Det noe galt med! Hei, du har blitt gal, ikke sosialt, sier at verden i ferd med å gå under, men der tar du helt feil. La meg vise deg, vitenskap finner jeg opp i en feis, synger hater, hater, Thunberg. Åh, oh, jeg hater ikke meg så mye! Hater, hater, Thunberg. Thunberg må behandles, renses. Foreldrene hennes, de driver med hjernevask. Viten kun prat på et sølvfat. Mens jeg i gang, jorda jo klart flat. Synger hater, hater Thunberg. Å, jeg hater Thunberg! Hater, hater Thunberg. Unnskyld, kan du lage meg Facebook-profil? Hater, jeg hater Thunberg så mye! Å, jeg hater Thunberg! Syng med en gang, da! Hater, hater Thunberg. Kom igjen en gang til da. Ja. Hater, hater Thunberg. Kom igjen enda en gang da. Kom igjen. Hater, hater Thunberg. Og så dere alene da, kom igjen. Hater, hater. Nei, nei. Stopp. Det er sånn gruppepress fungerer. Det er sånn nazismen oppstod! Skamme seg! Hei, nabo! Jeg har fått meg trampoline. Det veldig kjekt når hekken din har blitt så høy. Hei! Så, hvordan går det med deg og Lise og Jakob og kona og bikkja og bilen og den andre bilen og den andre bikkja? Om andre kona. Ups. Så, vi ses jo så sjelden. Men nå, med denne trampolinen, blir jo hekken din bare en busk. Se da. Hekk, busk, hekk, busk, hekk, busk, hekk, busk, hekk, busk. Busk, hekk. Hei. Det var gøy. Har du hagefest? Det mange folk. Men jeg ble ikke invitert. Nei. Men jeg kan vel komme. Selv om jeg har besøksforbund. Go, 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 go
it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip the party like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bub. Look mommy, I got the X, if you into taking drugs. I'm in the habit sex, I ain't into making love. So come give me a hug, if you into getting rubbed. You'll find me in the club. Hei, og velkommen til min fancy kaffebutikk, der det eneste vi selger kapsler som passer til våre egne maskiner, og som virkelig tar et kledelig tak på konsumenten. Så, hva kan jeg hjelpe deg med? Ja, kona mener vi burde utvide vår horisont innenfor kaffe. Har det noe spennende? Ja, her har vi en kaffe som virkelig imponerer. Impresso! Ja, det vel viktigst for oss at vi åkner om morgenen med kaffen. Ok, her har vi en kaffe som vil gi deg høye skuldre. Mer stresso! Kona gir meg nok av det allerede. Ok, jeg tror jeg har den for deg her borte. Denne kaffen har bitter undertoner og et hint av hvor den glade seksåringen i deg ble av. Depresso! Har dere svig, må jeg si. Hatsjo! God blesso! Nei, da får vi dessverre ikke inn for neste uke. Ok, hva, har dere noe bra her, ja, i det hele tatt? Ja, så her har vi en kaffe som selges på bensinstasjoner. Esso! Eller kanskje du har lyst til å prøve slankekaffen? Kroppspresso! Eller drikker du karsk? Du drikker karsk, du! Drikkepresso har fått veldig gode anmeldelser i Adresso. Ok, ok, jeg vet hva du vil ha. Er min personlig favoritt. Den ble dyrket i en liten bygd i Hong Kong, kvernet i Dubai. Den har ingen spesielle effekter, men den unfair trade. Ok, hva heter den? Oppresso! Den skal jeg ikke ha. Jeg må komme hjem snart. Ta den her, ja. Den? Men det jo Kjelsberg. Kjelsberg! De folka trenger hjelp. Ja, altså, kantineansatt, elektriker, brandmann. Det jo ikke rart at de misunnelige på oss. Nei, men hva kan vi gjøre for å sørge for at alle får det like bra som oss her i Drømmeland? Kom, kom igjen, du, få av deg den greia her. Kom. Jeg har fått en idé. Du synes kanskje at det virker rart. Jeg synes at alle skal få bli med. Jeg tror Drømmeland har gått av en i start. Dette ikke rart. Nå skal alle som har lyst få komme hit. Så bli med på vårt vinterlag. Og vi har en vinterlag. Nå skal du også bli med i drømmen. På et nytt og bedre liv. Lek av deg årene og følg strømmen. For drømmebildet har en motiv. Tenk deg en finere present. En drømmeland med åpen inngang. Ri papiret av og ta den nye leken din. Kom, bli med meg inn. Du identisk med meg. I drømmen på bussen skal vi samme vei. Eller vi sykler til jobb. I drømmen, jeg ser at jeg har vært med. Kom hit og slutt å le på rømmen. Du i fengsel skal få sitte fri. Det på høy tid å la fram av drømmen. Ryker for en jobb med tegeri. I drømmen, i drømmen. Hvorfor vil du leve livet ditt? På jobben din når du kan leve livet mitt. Jobbe elektro
maser i bølgefysikk. Jeg på kontor, rastet av maskin. Når du drikker kaffe, kan jeg drikke vin. Hun får bry seg om ting vi ikke kan. Alle vil leve slik vi gjør i Drømmeland. Ja, du kan nok noe å si. Det på tide å ta seg litt fri. Vi kjører like strøm, vi opp din barnedrøm. Han like som to drømmer, barnet min. Drøm, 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 drøm. Hey! Ja, pasientene reiser om ryggen. For løsningen er nær. Så mamma kan ta seg av alle de syke. Vi heller drømmer snart ikke mer. Det på tide å følge strømmen. Så heldige alle er. Så får de å være med oss i drømmen.